til en ny video her på Veglista sin YouTube-kanal. Vi er i Kristiansand, og vi har nemlig startet roadtrippen med Veglista-bilen som vi kjører rundt med nå, full av merch og andre Veglista-premier. Og vi har kjørt ned til Sørlandet. I går så kjørte vi innom Tønsberg, Drammen, Stavern, Larvik, flere steder, og var innom og besøkte mange av dere, og det var kjempegøy. Så hvis du har et tips til hvor du vil at vi skal komme neste gang, så gjerne skriv det under videoen her, så kan det hende at Veglista-bilen kommer innom akkurat dere. Og nå er vi i Dyreparken! Vi er i Dyreparken! Og vi skal gå rundt her i dag, ta med dere, tenkte vi, fordi hvor hyggelig er ikke det? Så hyggelig! Og så men skal vi sorry! Men ikke bare skal det være hygge, vi skal også utfordre hverandre litt, skal vi si det sånn. Og det skal dere få se hva er i løpet av denne videoen. Så vi er veldig spent, så vi kan egentlig bare si følg med hvis du har lyst til å følge med på denne videoen. Husk å abonner på Veglista sin YouTube-kanal! Gjør det! Det første vi skal gjøre her, Victoria, det er din favorittattraksjon her i Dyreparken. Og det er Nilen. Men du er ikke så glad i det her. Dette blir dagens første utfordring, for du hater karuseller. Vi starter litt. Dette blir number one. Vi begynte å snakke om det her i går kveld, hvor jeg sa sånn, tør du ta tømmerne? Og du var frem og tilbake og sjoa hei og sjalala. Du er verdens største pingle da, og det er jo for så vidt. Men jeg skal ikke unnskylde det, men jeg var pingle. Jeg står og leser reglene her, det er viktig for Helene, vet du. Og da står det nedre aldersgrense, 2 år! Herfra er det cirka 40 minutter igjen. Det tar lang tid. Er du redd nå? Jeg kan ikke vise at jeg er pingle, for det er flaut. Det går jo fort! Oi, her ble det ræva lys. Oi, nei, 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 nå går det så veldig å få lys. Oi, litt bak, hvor bratt er det bak? Tenk om denne er plutselig. Åh, jeg er redd, jeg. Jeg er faktisk redd. På ekte. Ok, ikke se livredd ut. Ikke vær redd. Jeg er redd. Hvorfor er jeg redd? Hvorfor er vi redd? Det er vi så fingrende. Dette gidder jeg på å ha med i vloggen en gang. Det er så flaut. Dette kan vi ikke ta med. Å, fy faen. Vi er voksne mennesker. Nei, nei. Nå angrer jeg. Av, jeg vil vekk. Jeg vil opp. Nå er fallet der. Nei, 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 nei. Vent da, hvor skal du? Hold deg fast! Så faen! Ok. Hvis vi skal ta bildet. Ja. Er det du som hyler verst? Er dere klare for å se bildet? Det er en sketsj. Det er vårt liv. Ok. 1, 2, 3. Du sier det bare baby deg. Skal du nå? Går vi ned. Kaptein Sabeltans verden. Synes du Kaptein Sabeltan var skummel når du var liten? Nei. Nei? Ikke heller? Jeg elsker Kaptein Sabeltan. Og tøffe typer! Jo, en ting jeg synes var skummelt i Dyreparken, det er Miriams hus. Spøkelseshuset her. Her er huset? Men vi fant ut at vi ikke kan filme her. Nei, så da er det ikke så underholdning. Nei. Det er en ting jeg har lyst til å gjøre. Ok. For nå er vi jo i Kaptein Sabeltan-verden. Ja. Men jeg vet at rett ved siden her er en naboverden. Ok. Det er spillverden. Så her er altså spillverden. Jeg ser masse lykkehjul. Jeg ser bamser. Ok. Faktisk. Fordi jeg har en morsom historie når det kommer til spill. Ja. Fordi jeg har jo vært en spillavhengig liten sjel. Har du det? Ja, så når jeg da var kanskje 9 år, så skulle jeg spille lykkehjul. Jeg spilte og spilte og spilte og spilte, til slutt ble jeg sendt bort av huden som styrte lykkehjulet. Altså, jeg betalte for det liksom, så de fikk penger, men hun bare, lille jente, du må gå. Jeg ga meg ikke, jeg betalte sikkert 5000 kroner for å vinne, jeg vant til slutt. Du, de pengene fra? Nei! Var premien verdt det? Bursdagsspill? Hvor var det? Da taler jeg til meg. Ta
dame det er, Natalia. Så du vil ha melkesjokolade? Det er liksom sånne karuseller jeg kan like, da. Ok, men hva er det du har lyst på her? Har du lyst til å vinne potetgull? Eller har du lyst til å vinne en bamse? Eller har du lyst på sjokolade, du? Ja, lykkehjulet. Ok, samme her. Da går vi bort til sjokoladen. Jeg skal teste alle, egentlig, da. Du må spille på 8, jeg spiller på 12. En morsom ting. Da jeg var her med familien, så for mange, mange, mange år siden, så vant vi faktisk to gigantiske basketballer, som kanskje var så store, altså. Er det noen som vinner de toppremiene? Jeg har aldri trodd på at noen faktisk gjør det. Ok. Ja. Skal vi ta et halv hver, da, eller? Ja. 17. Og jeg tar 12. 12. Greit. Jeg er så spenn. 12. Yes. Da er dere klare. Det er for det vi taler om. Vi er klare. Ok. Ok. 3, 2, 1. Men nå blir jeg stresset, altså. Gå igjen. Du hører i konkurranseinstinkt. Det var nærme. Her har ikke jeg konkurranseinstinkt, for å si sånn. Er du flink til å kaste sånn ball? Nei. Ok, hvor mange er det man må få ned for å vinne en sånn stor? Vi skal få ned alle postkastet, og vinne en sørsmål. Ok. Hvor står man da? Kan jeg stå her? Jeg blir over 10 år, så jeg har ikke valgt TV. Nei, men er du sikker på at du er det? Jeg vet ikke om jeg er det. Nei, Gud, jeg kommer jo personlig til å rase. Du er personlig til å kaste det på dem? Nei, jeg er bare en liten dag, gutta. Jeg er så svømt. Nei! Nei, ikke igjen! Ok, jeg må hvertfall. Hvertfall være i bedre. Okay. Nei, nå blir det så flest hvis jeg ikke treffer. Nå hadde jeg sånn du sendte ut her. Jækla bra, da! Jeg tenker du visker at jeg var sånn. Nå må vi være litt stille, for nå driver Victoria og danser TikTok-danser her. Nå blir det en liten Victoria og Helene tester her. Ja! Fordi vi har kjøpt oss kanelboller i Kardemommeby, og Victoria har skrytt disse kanelbollene opp i skyene. Ok. De var faktisk noe av det bedre. Det har jeg smakt i mitt liv. Her går du faktisk av å leie dette små søte husene i Kardemommeby. Det er så koselig. Tenk så hyggelig å bo her i solnedgangen, gå rundt i Kardemommeby, liksom. Nå fant jeg meg en venn. Hei, Esle. Unnskyld, nei, å nei. Nå ble det rett. Esle. Ha det. Nå er vi tilbake på hotellet, og det var en så koselig dag i dyreparken. Jeg håper dere syntes det var gøy å være med, og så håper jeg dere har lyst til å abonnere på Veglista sin YouTube-kanal, og like denne videoen hvis du likte den. Og så ses vi i neste video. Oi, det blåser ganske mye. Ha det! Ha det!